andre sitter fast I København, så har vi fått mulighet til å ta oss en liten tur her oppe på muren. Vi hadde hester opp gjennom langs muren her, opp gjennom bratte skråninger, og nå har vi forhandlet oss frem til å få gå ned I muren. Det synes vi kjekt da. Vi har hatt oss en liten styrketreningsøkt nå før vi kommer opp. Så blir det rett I bingen etter en lang reise og alt sånt, så begynner balltreningen I morgen. Da har vi akkurat finnet ut hvor vi skal bo. Her utover landsbyen. Der det norske huset. Mens stadion 18 kilometer I den retningen. Interessant. Jeg håper det blir mitt første OL. Det kommer en kvalifisering som starter nå neste uke I Shanghai. Og det hadde vært ufattelig stort å få lov å gå inn her på 15 måneder. Det ser jo stort slott ut, og jeg kunne godt tenkt meg å ha vært med og delt I det. Ja, jeg har vært gjennom to OL før, men jeg synes det like majestetisk hver gang å komme foran en OL-stadion. Og det lover meget godt det her I Beijing. Det en storslott stadion, og det eneste spørsmålet kanskje om det blir ferdig. Jeg må si det at det var fryktelig nervøst å komme I gang her nede. Den første kampen jeg spilte mot Portugal her, jeg var ganske full I nerver. Jeg hadde akkurat samme følelsen som jeg hadde I fjor her. Litt sånn vanskelig å komme I gang, så det veldig godt å trekke I land den første seieren, sånn at vi får kommet I gang med spillet vårt og får senket skuldrene litt. Vi har hatt 5 tøffe kamper her nede. Vi har vunnet 3 av de mot 2 av lagene som vi anser som veldig gode, som kan gå begge veier. Vi fikk 2 tap, begge mot de 2 beste lagene I verden. Begge brasilianere, Maestro Fabio som verdensmestre, og Emmanuel Ricardo som olympiske mestre.